Hei og velkommen til Sommerstemning. I dette programmet her inviterer vi kjente gjester og spør hva sommeren betyr for dem. Og på slutten av programmet kommer vi til å ha en liten konkurranse. Dagens gjest er kjent fra NRK og TV3. Han er veldig glad i musikk og fashion. Ta veldig godt imot Per Sundal! Klapp for seg selv. Yeah! God sommer, og hvordan går det med deg? Det går helt fantastisk når det er sånn her vær. Tenk hvor heldig du er. Jeg sier du må ha gjort noe godt i livet siden at Gud ikke tisser på deg. Hva driver du med for tiden? Jeg jobber, laget en konsert med KORK. Og Tine Ting Helseth, du vet hun med trompeten. Uh-huh. Ja, så vi har laget som kommer på TV i sommer. Og så begynner jeg å forberede meg, begynner å pakke til jeg skal på ferie. Hvor skal du på ferie i sommer da? Først så skal jeg til Italia et bryllup. Det blir veldig gøy. Og så skal jeg til Bodø til mine foreldre. Og så der skal jeg på en sånn, det er sånn musikkfestuke heter det. Så jeg skal se på Leif Ove Ansnes, du vet han, superpianisten. Verdens beste pianist som er norsk. Han skal spille der oppe. Han har spillet i Tokyo, i New York og i Bodø. Wow! Ja. Så jeg måtte dra hjem for å se det. Og så skal jeg til Tyskland på en operafestival og se på Wagner. En plass som heter Bayreuth, hvor vi har ventet i 10 år på å få billetter. What? 10 years? 10 years for å få billetter. Så det blir ekstraordinært og spesielt. Det er, sånn, det er liksom sånn hvor blodfan drar. Altså bare de som er mest fan i hele verden. Så kommer det folk fra hele verden ned til en liten, liten by i Tyskland. Veldig gøy. Folk pleier jo å ta noen bilder da, ut på ferien, altså, har du noen slags sommerminner? Ja, jeg har et bilde fra i fjor. Hva er granskauen? Det var faktisk på hytta. Vi har hytte oppe på Øyerfjellet på Hafjell. Og da kom det en liten sånn firfisle. Og da gjorde jeg bare sånn. Tok jeg den på handen, så satte jeg den på nesten. Så tok jeg bildet. Er det Facebook-profilen det da? Nei, ja, faktisk. Det er det. Men veldig gøy. Så kult. Ja. Var det ekkelt? Nei. Men jeg er veldig glad i alt av dyr, sånn at den er jo alt for liten til å være ekkel. Ja, det er det. Hva er din favoritt sommermat? Det må jeg si, det er faktisk salat. Hvorfor det? For at du kan ha så mye i den, at du kan variere den så mye. Så, ikke sant, når det er varmt og sånn, så liker jeg lette ting å spise, eller ikke så glad i. Jeg er glad i grill og sånn, men da må det være litt kaldt ute og ikke sånn varme som det er nå. At du kan grille på kvelden og sånn. Men salat er alltid en favoritt, for da kan jeg ha skinke og kylling og ost og alt det jeg vil ha i. Det er litt sånn, ja, alt mulig mat. Så kan pasta, altså sjømat, alt jeg liker kan jeg bare pakke opp i der, og så blir det deilig uansett. Hvis du kunne valgt ett feriested du kunne dratt i sommer, hvor ville det vært? Nå er jo jeg så privilegiert at jeg har reist ganske mye, men jeg har veldig lyst til å reise tilbake til Sri Lanka. For det var en helt fenomenal plass å være. Jeg har litt lyst til å dra til Nepal. Der har jeg også vært. Og både Sri Lanka og Nepal har folk som er veldig religiøse. Men på en sånn måte som kanskje ikke viser så mye i Vesten. De tror på det de tror på. Sånn at de er hinduister, ikke sant? Så de er veldig gode mennesker som liv og lære henger sammen, ikke sant? Sånn at dit kunne jeg godt ha tenkt meg til å dra det. Også nå med Nepal og kanskje gjort noe sosialt, noe smart siden de har hatt jordskjelv, ikke sant? At man kunne ha bidratt på et eller annet vis. Så det kunne jeg tenkt meg til. Og så satt jeg og snakket med noen på jobb i dag om dette, at jeg skal gjøre litt sånne aktive ting nå, ikke sant? Altså jeg skal i bryllup, og så skal jeg på konsert, og så skal jeg på konsert. Så tenkte jeg, litt lyst til å bare reise til syden og ligge på i stranden. Bad i en uke. Så vi får se, kanskje jeg gjør det også. Har du noen favoritt sommersang? Jeg tror nå sitter vi ved Oslofjorden. Ja. Og Ketil Bjørnstad skrev en melodi som heter Sommernatt ved fjorden. Mm. Som er en sånn opera-light-sang. Den minner meg veldig mye om sommer, og minner meg om min tante som dessverre er død. Men da har jeg jo det minnet om henne. Og så er det jo veldig mye sånne sommerlåter som jeg husker fra jeg var liten, ikke sant? Altså bare jeg hører denne, en sang som heter Movie Star med Harpo, så kjenner jeg liksom lukten av gummimadrassen og kjenner saltsmaken i munnen, for jeg har så sterke minner fra barndommen. Og det er litt gøy med sommermusikk, er at du bestemmer ikke selv, det er ikke din smak, det er det som blir spilt på radioen hele tiden.
Så du kan like det eller ikke, men det blir liksom en del av tapetet. Det, liksom det, det blir liksom melodien du har til den sommeren. Hva er den beste sommerlyden for deg? Den beste sommerlyden for meg er bølgeskvulp og måkeskrik. For det minner meg om, det er tidløst, og det minner meg om barndommen, og det minner meg om nå, og fuglekvitteret sånn er generelt veldig beroligende og deilig. Hva, har du noen favoritt sommersted her i Norge som du bare elsker uten å bo? Jeg har jo en hytte, ikke sant, på fjellet. Og det synes jo folk er veldig rart, for det er liksom ikke så langt fra Hafjell, ikke sant, rundt alle de alpinstedene. Mm. Men jeg trives så godt på fjellet om sommeren. Så jeg holdt på masse i hagen og har masse blomster og ja, styrer masse. Og ofte, det er der den her salamanderen, den er derfra. Men, og så har jeg hatt kaniner der, og ja, det er veldig, der finner jeg også veldig ro og fred. Så når du jobber sånn som vi gjør, med masse folk rundt deg hele tiden, så er det veldig deilig å slippe. Mm. Hvor mange grader må det være i vannet før du pelmer deg vannet? Du er fra Bodø. Det må ikke være grader. Det må faktisk, det kan være helt iskaldt. Seriøst? Ja. Det har jeg aldri brydd meg om. Altså, når jeg var liten, så var det viktigere at det var sommer enn hvilken temperatur det var i vannet. Så da, ikke sant, bading er jo sommer, så da bader vi. Hvor lenge har du jobbet i NRK? Snart 15 år. Så jeg har vært 2 år i TV3 innimellom, men 15 år, ja. Og det er noe rart med NRK, for det er en så stor plass å jobbe på, ikke sant? Så det er så utrolig mange folk, så du blir aldri kjent med alle sammen. Og så er det så mange ting du kan gjøre, sånn at jeg har jo gjort alt ifra å jobbe med Beat for Beat, til Spellemannprisen, til 9-timen, til Sommeråpen, til Melodi Grand Prix, til nå jobber jeg med klassisk musikk, jeg jobber med KORK, og utrolig mye sånne utfordringer. Så hvis du bare, jeg er litt sånn, sikkert litt lik deg, at når noen kommer inn og spør, er det noen som vil, så sier jeg ja, det gjør jeg, ikke sant? Så av og til så må de jo bære ut søpla, at det er det de spør om, men stort sett så er det jo gøye ting. Og så er det sånn at der er det litt sånn omvendt hierarki, altså jo større du er stjerne, jo mer du er på skjermen og sånn, jo mer kaffe må du koke, og jo mer må du passe på de andre. Så det er ganske greit, det er litt sånn typisk norsk da, at det er ingen stjerne, det er bare alle er like mye verdt, og det er litt hyggelig. Hvem av de TV-programmene har du likt best å jobbe i? Av programmene? Ja, jo, det er kanskje Melodi Grand Prix, for det er jo så svært, ikke sant? Det er så veldig mange som bryr seg om det, og det er så veldig mange som ser på. Og så har jeg fått så veldig gode venner. Altså, jeg er jo kjempegode venner av alle sammen, om det er Alexander Rybak som bor her. Han bor på Aker Brygge, vet du. Eller Didrik, eller Maria, eller... Så er det folk som jeg snakker med hver uke, ikke sant? Og det er ikke alltid at du får en jobb, og så blir du bestevenner med folk. Men vi har delt liksom en sånn ganske gøy historie, rar historie, og reist, ikke sant? Jeg har vært i Serbia, jeg har vært i Aserbajdsjan, jeg har vært i Russland på grunn av en sangkonkurranse. Og det er ganske gøy, ja. Og så er jo Melodi Grand Prix en sånn rar, et rart monster, ikke sant? Tenk på det at i mange av disse landene hvor vi har vært sånn som Aserbajdsjan og Serbia, så ville MPO-TV ikke ha eksistert. Nei. Nei, der bor alle på institusjoner, det er ingen som vises, ikke sant? Oi. Jo, det vet du. Du har jo vært i Tyrkia. Ja, ja. Du vet jo, altså, det er jo veldig forskjellig. Så da er det veldig gøy når du ser at i Melodi Grand Prix, så er det noen som kommer fra Finland, liksom, som har handicap, ikke sant? Mens fra Østeuropa så kommer alle helt skamslanke og bare helt nydelig med leppestift. Så det er gøy i en sånn konkurranse, at den er så rar, ikke sant? Sammen med hun som vant i fjor, som er dame med skjegg. Ja. Transen. Ja, eller hva det er. Det er samme, men det er liksom en sånn konkurranse at det er så mye rart i det, at det blir veldig interessant å følge med og være med på det. Hvorfor er du så opptatt av å jobbe med utviklingshemmede? Hvorfor har jeg vært opptatt av det? Nei, men jeg kommer fra en familie hvor vi tar ansvar, sosialt ansvar, og jeg er en person som fort kan bli veldig overfladisk. Okay. Så jeg har foreldre som har vært veldig opptatt av at jeg ikke skal være det. Jo, du må gjerne være overfladisk, men da må du være noe annet. Så når jeg var sånn, gikk på slutten av ungdomsskolen, så sier mamma at nå, Per, skal du bli støttekontakt. Oi. Og da tenkte jeg, what? Det skulle jo ikke jeg være. Jeg skulle jo på diskotek og regge rundt og være kul. Ja. Men da ble jeg støttekontakt til en som heter Karsten, som hadde Downs, og var ganske handicappet. Men det var veldig kult.
For det ble, ga meg en ny dimensjon. Da var det jo ikke så viktig med klær og sånne ting. Da var det jo andre ting. Så han har jeg fremdeles kontakt med. Og så siden da så har jeg jobbet når jeg har studert, selv om jeg har studert film og TV og sånn. Så alle ferier og sånne ting, så har jeg jobbet i ulike institusjoner og boliger og sånn. Og jeg synes at det er helt topp. Det, jeg synes jo det er artig å jobbe med mennesker, uansett hva det er. Så det er litt tilfeldig, men det, liksom, det kommer ifra mamma at hun har vært opptatt av at jeg skulle ha sosialt ansvar og passe på. Og det har jeg jo fortsatt med. Jeg har jo fortsatt å hjelpe til når noen ringer og spør meg om jeg kan være med på noe, så er jeg jo med på ting. Selv om det ikke kommer på TV eller jeg ser og hører, så gjør jeg jo masse med kreftforeninger og ja, ungdom generelt. For det har jeg lyst. Og hvis noen har lyst til å bruke meg til noe, så er jeg med. Hva er det med fashion som inspirerer deg så mye? Det er vel, jeg vet ikke, jeg er vel kanskje litt sånn over gjennomsnittet opptatt av klær og alltid vært det når jeg var mindre. Men så flyttet jeg til London for å studere film og TV. Og der var alle mye mer opptatt av det enn vi er. Men jeg gikk på et kunstcollege, ikke sant, hvor det var blant annet motedesign. Jeg studerte ikke det, jeg studerte film og TV, men på samme college så kunne du studere motedesign. Så da ble det bare plutselig til at du blir opptatt av det, for at mote speiler veldig ofte samfunnet. Når det er dårlige tider, ikke sant, så blir skjørtet kortere. Blir de kortere? Ja. Når, altså det ser man jo, for nå kan man jo se på moten i sånn historisk, ikke sant? Ja. At det skjer noe med moten og uttrykket når, ja, når landet er i krig, eller at det er dårlig økonomi, eller... Så det er gjort masse forskning på, så det er ganske interessant. Og så er det jo også det at man kler seg på en spesiell måte hvis man tilhører en gruppe, så det har jo mye med identitet å gjøre. Og det tror jeg også har vært sånn viktig for meg, at jeg har alltid hatt et behov for å skille meg ut. Spesielt når jeg var yngre, så synes jeg det var viktig, ikke sant? At jeg ikke skulle være en av gruppa. Og det var veldig viktig for meg at jeg skulle gjøre det jeg ville gjøre, og ikke bry meg om hva alle de andre gjør. Altså, hadde jeg gjort sånn som alle mine venner i Bodø, så ville jeg vært sykepleier eller lærer. For det var det de studerte, det var det vi hadde i Bodø når jeg vokste opp. Nå er det jo alt mulig. Men jeg bestemte meg, nei, jeg skulle bli journalist, og jeg skulle studere film og TV, og sånn ble det, rett og slett. Du husker kanskje Hubba Bubba? Ja. Det som er at vi skal blåse, og så har du tre sjanser, og vi skal prøve å få den største bobla. Og nå har vi... Og jeg tror vi må tygge litt ekstra på den. Og du, det jeg må si da. Loser, you're so gonna lose. Jo, ja, det er en minutter her. Fy f***! Jeg skal prøve å se. Nei, ja, prøv. Kom igjen, må du vise hva du er god for. Ikke noe prestasjonsangst nå. Ok, ikke prestasjonsangst. Nei. Ok. Oh, nei! Jeg klarer ikke f***! 2-0! Ja. Nå er det siste sjans. Jeg har vunnet. Da har jeg... Den var ikke så bra. Den er ikke så blekke. Du vant. Kjøren, altså. Enkelt, ja. Du må ikke gi meg Hubba Bubba. Se nå. Du er Hubba Bubba, du. Ja. Men før du forlater oss, ja, så har vi en gavetest, siden du var så veldig snill og stille opp. Ja. Hva er det? Belgisk konfekt. Oi, tusen takk. Vær så god. Kos deg med deg. Fantastisk. Ja.